Hei folkens, velkommen til en ny video. I dag skal vi starte en ny serie som egentlig skal handle om Minecraft. Så da kan hete, hva skal den hete? Kan hete Den kan hete, det var vanskelig å finne på noen. Vi kan kalle den for dette her. Dette er et veldig bra navn, bare så vet du. Ja. Ok, så da har vi på overlevelse. Og vanskelighetsgrad normal, og så har vi, ja, vi har online-spill. Men, ok, bra. Så starter vi egentlig. Så får vi se hva vi har gjort i denne episoden. Ja, så kanskje hvis dere vil... Ja, bare si fra i kommentarfeltet hvis dere vil at det er noe mer jeg skal spille. Fy som hva skjedde med fargen. Nei. Vent. Nei. Ja, ok. Nå kan vi fortsette. Ja. Så, ok. I denne episoden tenker jeg at vi skal få... Vi skal få laget et hus. Vi skal... Ja, det er egentlig bare å få laget et hus. Så tror jeg egentlig det er greit. Men... så... Ja, dere kan kommentere i kommentarfeltet hva dere vil at jeg skal gjøre i denne serien. Om dere vil at jeg er noe. Noe spesielt, liksom bare kommenter nede, så skal jeg lese opp, og så, ja. Jeg kan sikkert også gi shoutout, fordi jeg har masse tid til det. Ok, men det, ja, nå fortsetter vi. Ok, så vi skal hogge wood, vi hogger tre, og så skal vi mine, så. Lager vi et hus. Så tror jeg egentlig det er planen for denne episoden, og så får vi bare se hvordan det blir, så... Ja. Så det... Ja... Nå tenker jeg vi starter med å bare... vi må bare gå... Vi går bort her først. Vi går bort her, fordi det er kul her. Ok, nå. Så vi lager et crafting table, så lager vi pickaxe, og så hogger vi. Ok, det er vanskelig å komme opp. Ok, ja, nå... Men hva? Jeg pleier jo ikke å ha på sånn, ja. Ok, da får jeg bare ha det sånn. Så aller først tenker jeg at vi bare hogger litt stein. Nei, vi må hogge 11 sånn at vi får lagd fullt utstyr. Det er et tips der burde du bruke helt i starten når dere spiller Minecraft, bare hogg 11. Og så, ja, man bare kanskje lager litt ekstra sticks, og så lager jeg sånn. Sånn, nei, ikke sånn. Det var smart. Sånn, da fikk jeg akkurat brukt opp sten. Dette var... Ei, jeg traff, ok. Oi, jeg traff der også. Okay. Så nå går vi bare her og setter det opp sånn.
Ok. Da skjønner jeg grunnen til at det er sånn, fordi jeg skal ha fakler imellom, og i tillegg skal ha mat der, så det er derfor jeg legger det sånn. Så, ok. Nå, vi hogger opp dette kullet, og så må vi nå kogge litt ekstra stein. Så skal vi begynne på å hogge ned litt tre. Vet du hva, jeg tror det. Jeg kommer tilbake når jeg er ferdig med å hogge all steinen og det jeg skal ha, så ja. Ja, folkens, nå har jeg nettopp hogget veldig mye stein her, som dere ser. Oi, det er kull her oppe, ja. Ja, så ok, nå tenker jeg vi går over til at vi hogger. Nei, jo, vi hogger ned trær. Vi hogger kanskje ned, jeg vet ikke. Kanskje 10 stykker eller noe, og så begynner vi å lage hus. Men i mellomtiden så tenker jeg at jeg skal smelte litt stein, fordi jeg liker bedre når steinene smelter, fordi da kan jeg lage sånn en murstein ting. Ok. Ja, ok. Nå. Så vi lager to ovner, og slutt med meg, og jeg må hogge enda mer stein bare til. Ok, folkens, nå er vi ferdige. Nå skal vi endelig bare... Nei, ikke lage flere ovner. Ok. Så nå... Ok, nå må jeg tenke. Så jeg må ha 8 kull i den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg tror det er bare ikke noe dra over. Ok, og så... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nå, ok, ja. Så nå legger jeg inn stein der, så legger jeg inn stein der. Nå tenker jeg egentlig at dette skal være ganske bra. Så lager jeg 24 fakler, som jeg putter her. Ja, jeg tror kanskje vi må ha litt mat, så... Ja. Dikken! Ja. Ok, så tar vi det. Så tar vi det. Altså hvis dere spør, hvis dere lurer på hvorfor jeg hele tiden bruker øksa mi i stedet for seg, fordi den tar mer damage selv om han er lavere durability når man skal drape noe, så, men ja. Den tar mer damage, så jeg bruker den. Ok. Hvorfor tok jeg egentlig den der med sånn svart eller grå, eller hva det var på ullen? Det har ikke vært det, jeg får ikke brukt den ullen til noen ting. Ok. Nå har jeg litt mat, og så har jeg ull, så nå tenker jeg vi lager en seng, og så sover vi. Så... Ok. Så... Ok. Lag en seng. Så går vi her. Ok, så sover vi bare, så ja. Ok, nå. Nå har vi sovet litt, så da tenker jeg at vi går ut og hogger tre, men jeg tror vi lager enda en øks. Wow, ok, da må jeg hogge mer stein. Jeg tror jeg lager to økser. Så nå, wow, det er stein. Så nå kan jeg endelig starte. Nå, ok. Så nå, folkens, nå skal vi bare hogge de treene, så skal vi bare bli ferdig med det, sånn at vi kan lage dette huset.
Så kanskje vi får tid til noe mer også. Ja. Ok, nå var det ikke å hogge ned alt på toppen. Så. Ja, så nå, ok. Nå må vi enda på det. Så gøy. Vi skal prøve å bruke opp denne øksa. Vi skal prøve å bruke opp hele øksa. Men da må vi... Da må vi bruke den opp. Men det var ikke så veldig mye mening. Ja, ok. Så nå er vi halvveis gjennom den. Nå går vi videre inn her, så hogger vi dette treet. Tenk at jeg bare hogger så mange trær at det blir helt åpent her, liksom. Det hadde vært veldig rart. Ok. Ja, vet du hva? Vi skal bruke opp denne øksa, og enda en til øks. Ok. Jeg tror... Ja. Ok, så vi bare... Ja, jeg kommer tilbake når jeg er ferdig med å hogge. Ok, folkens, ok, nå har vi kommet til et lite problem. Ok, nå. Nå. Ja, ok. Så nå bruker vi bare opp. Ok, vet du hva? Jeg har bestemt meg for at vi bare bruker opp denne ene øksa. For det er ikke vits å bruke opp begge to. Ok, Så da var det... Nei, vi så klos til å ødelegge denne øksa. Så nå, jeg bare hogger litt sånne her hvite trær. Og lyse, hva heter det egentlig? Heter det bjørk? Ja, bjørk. Bjørketre. Ok, så nå er vi på det siste treet vårt her. Mest sannsynligvis det siste. Og der. Ok, nå bare, jeg vet hva, jeg tror jeg bare tar denne øksa i møte, ja, sånn at vi... Ok, nå skal vi begynne på huset. Så aller først tenker jeg at vi må finne en plass. Så jeg har litt lyst til å lage huset mitt oppe her. Så da må jeg nok... Ok, først tar jeg bare med alle de tingene jeg hadde her borte. Og så begynner vi å grave inn sånn at vi kan bygge hus. Jeg er ikke ferdig med dette nå. Jeg vet hva, nei, vi gidder ikke å ta det med da, hvis vi ikke er ferdig nå. Ok. Nå må vi bare komme oss bort her. Så skal vi bare hogge ned dette lille jordfjellet. Så. Der. Vet du hva, jeg tror i videoen så kommer nok dette bare til å bli klippet vekk, fordi det blir kanskje litt kjedelig for det å se på dette, så ja. Ok, folkens, nå har jeg gravd vekk dette. Så, ja. Da får vi bare, ok, først vil jeg bare sette ned et... utformingsbord på godt norsk. Nei, jeg bare kaller det crafting table. Ok. Så plasserer vi denne her. Ok, bare i tilfelle det blir natt, så bare, ok, sånn ja. Så nå begynner vi på huset. Så hvilken type dør skal vi ha? Ok, vet du hva, aller først så lager vi bare alt dette om til. Eller hva? Så da teller vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nei, shit, det ble feil. Ja. Og så vender det her. Men...
Ok, ja. Så tar vi ned en jordblokk her. Ok, så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Boom. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Og så vil jeg lage en liten ramme til døra. Som jeg tenkte kunne... Ganske nice, hvis vi bare legger på litt. Nå fikk jeg en god idé. Vi kan lage sånn hus som er sånn her. At det liksom, ok. Så vi bare gjør sånn, og så... Ja, kanskje vi skal bruke den til å gjøre sånn. Så tar vi litt tre her. Jeg skal, altså, dette var måten jeg alltid... bygde hus på når jeg var mindre. Da bygde jeg aldri hus på en annen måte. Kan det se bra ut? Ja, faktisk. Faktisk ja, så kan dette se bra ut hvis vi bare og ordne litt opp. Ja. Ja, det der blir jo kjempebra. Du. Jeg synes i hvert fall det ble veldig bra. Så. Ja. Så hvordan skal vi få dette til å gå an da? Kanskje. Hvis vi tar den her, så skal vi her. Ja, det er kanskje ikke rett ut det. Så... Så tar vi rundt her. Ja, sånn. Ok. Jeg tror det er litt skummelt å være ute her når det er natt. Altså, natt i Minecraft, ikke på ekte. For på ekte, så... da er klokka mye mer. Ok, nå får vi bare lage det sånn at vi gjør sånn, så sånn og sånn og sånn. Jeg tror i hvert fall at det kan se bra ut. Så... Men... Jeg tror egentlig det ser bedre ut hvis vi bare tar vekk den driten på toppen her. Det så egentlig ganske bra ut. For det her er litt... Det var bare en idé, men... Ja. Så... Men nå føler jeg at det mangler noe på der. Kanskje det skulle vært noe vindu eller noe? Ja... Det kunne jo vært, jeg vet det. Nei. Ja. Kom, sov. Sov, kjappa. Nei. Din dritt, hvorfor går det her? Så
sånn. Åh, nå må jeg nok bare legge inn enda mer kull, så må jeg steke enda mer mat. Nei, men så kan jeg gnade på denne ekle klatten her. Ja, ja. Nå ble jeg syk. Men det går bra. Kan du please bare gå vekk? Jeg har to av dere nå. Jeg vil ikke ha flere, ok? Jeg vil virkelig ikke ha flere. Ok? Ja. Tåren skjønte det. Men jeg husker å trikse hvis du bare går opp med en gang. Der. Får du se? Nei, det er mye. Alltid, jeg sier jo alltid at det er bedre å gå opp, men nei, det er alltid bedre å gå ned. Ja. Vi må få til å lage en bra dør. Jeg vil ha sånn dør. Da, hvor er de trærne? Det er ikke sånne trær også. Det er de andre, de sånn skikkelig feite. Jeg vil finne et feit tre. Jeg skal finne et feit tre. Ok. Et feit tre, er det noen feite trær her? Så ikke sånn... Jo! Helt der borte. Ja, fy søren. Så jeg går helt dit bare for å få et feit tre. Å, hei, lam! Hold og kan... Hva er det for noe? Skal det være en... Sorry da. Skal det være en hale eller noe sånt? Det var i hvert fall en... Inntrykk av hale. Ja. Oi. Oh, shit. Nei, jeg mente ikke. Jeg mente ikke. Ok. Nå skal vi få se. Ok. Beklager for det. Det var bare noe som stoppet litt opp. Men det går bra. Nei, jeg tror jeg må gå og finne meg noe mat. Ok. Men, ja. Tror egentlig dette var episoden for i dag. Så, ja, nå har dere fått en liten smakebit på hva denne serien skal gå ut på. Så håper jeg dere likte videoen, og ja, så ses vi i neste video. Det venter å skjønne. Ha det!